Ja, dette her den fabelaktige arkitekten Ellen, og jeg grunneier av en tomt på litt over 6 mål på Kolsås i Bærum. Der bor jeg sammen med datteren min på 4,5 år i et sveitserhus på cirka 100 år. Å være eier av en såpass stor privat eiendom satt meg egentlig i en veldig privilegiert posisjon, fordi jeg kunne sette opp en del kriterier og ønsker for hvordan jeg ville at eiendommen skulle utvikles. Og der kom Ellen og snøet deg inn og konkretiserte den visjonen gjennom det dere skal få se nå. Ja, og det var da altså en holistisk tilnærming til bærekraft, som betyr da i dette tilfellet at sosiale og økologiske og energimessige kriterier teller likt. Ambisjonen er jo da altså plusshus, plusshusboliger, hvor alle disse elementene jobber sammen og styrker hverandre i en helhet. Og hvor man da er i harmoni med naturen, både i det store og det lille. Tomten til Idun ligger jo fantastisk sentralt. Det er 4 minutter å gå til Kolsås stasjon. Og det skulle jo på mange måter tilsi at man kunne ønske seg en ganske stor grad av fortetting her. Så alt legger jo til rette for veldig gode transportmuligheter og sånt. Så er det sånn da at tomten til Idun er en grønn liten boble. Mye av tomten er dekket av skog. Den er en del av et sammenhengende skogsbelte som løper langs med Lommedalselva. Og når man da går inn i den skogen og kjenner bare hvor godt det gjør å være i den skogen, fuglene kvitrer og lyset filtreres gjennom bladene og man skuldrene senkes, så følte vi veldig at dette her er også noe som vi må bevare. Vi må ta vare på den skogen. Så for å finne en god balanse mellom å bygge ut her og bevare naturen, så legger vi 4 smale bygg i en vifteform rundt et felles tun. Og det den vifteformen gjør, det er at det blir plass til trærne mellom husene. Husene legger vi på det øvre planet, hvor det er allerede opparbeidet. Og så lar vi dem strekke seg ut i skogen derfra. Og det betyr da at skogbunnen kan vokse tilbake igjen inn under byggene. Så det blir på en måte natur både mellom og under byggene. Og da felles tun i midten. Det med å ønske å bevare trærne er jo gjerne i en liten konflikt med ønske om plusshus med bruk av PV. Solceller og skygge er jo ikke noe sånn veldig god kombinasjon. Så derfor så måtte vi ta noen grep for å få til både å bevare skogen og få til plusshus. Så da tar vi altså hele energiproduksjonsanlegget, alle solcellene, solfangerne, alt dette her vekk fra selve boligkroppene og over til et annet sted på tomten hvor det ikke er skogproblematikk. Da. Så all teknikken flyttes egentlig ut av selve boligene. Selve omdreiningspunktet i prosjektet er jo dette tunet som disse boligene danner sammen. Her skapes fellesskapet, og alle boligene er orientert rundt dette tunet, sånn at her må du forholde deg til fellesskapet. Mat er et veldig viktig kriterium som vi har tatt med i utformingen av dette her. Vi tror også at det er en fellesskapsdannende ting. Vi ønsker jo økologisk og kortreist mat som man rett og slett plukker ut i hagen, så det kan man dyrke i et felles drivhus og også på dedikerte jordlapper rundt omkring. Vegetasjonsarealet, vi ønsker da at det fotavtrykket vi stjeler fra vegetasjonen på tomta, det tilbakebetaler vi gjennom grønne tak over byggene og det at det får være også vegetasjon delvis under byggene. Og så gjør vi det at vi begrenser den parkmessige eller hagemessige opparbeidingen av tomten til det øvre nivået. Og på den måten så får skog være skog og dyr være dyr, og menneskene får en god, stor
boltreplass og kan da leve I balanse. Byggene får en ganske enkel form, og det fordi vi håper å få til en skånsom og effektiv byggeprosess. Og vi håper også å minimere svinn og avfall I byggeprosessen. Ja. Så ambisjonen her jo å få til et bærekraftig bofellesskap, hvor man også oppfordres til å leve bærekraftig på andre områder enn da selve boligene. Idun. Det ikke fint? Det helt fantastisk! Samtidig så har det vært en veldig interessant og til dels frustrerende erfaring å selge inn et prosjekt som skiller seg litt ut til en konservativ byggebransje. Vet ikke om det noen som føler seg truffet av det her I salen. Jeg spurte lokalavisen om de ville lage en sak på prosjektet for meg. Og de valgte den vinklingen her. Hvis det noen som ikke ser bakerst der, så skal jeg lese. Sta og blakk, hillbilly mor, drømmer om et hjem til seg selv og unga, og bygger hus av trær og greiner hun finner I skogen. Så fire dager etter det så hadde jeg møte I banken, rådgivningsmøte, og de hadde lest avisen. De var veldig blie. Jeg fikk ikke diplom, for å si det sånn. Men alle som her vet at flere og flere grønne prosjekter blir applaudert frem på verdensbasis. Og vi ønsker jo med det prosjektet her å være med på å konstruere bruksanvisningen for fremtiden. Takk.